gården så har vi i mange år hatt storfe. Vi har drevet med melkeproduksjon tidligere, og så fikk vi en ammoniakkulykke i 2001, som gjorde at vi... Faren min ble veldig dårlig, og så skulle jeg på videregående, og da hadde vi stoppen med dyr i cirka et år. Men så har vi hatt mottak av avrens potet og gulrøtter fra en del forskjellige fabrikker her i nærheten, som har gjort at vi måtte fortsette med dyr for ikke miste kontraktene. Så da fylte vi opp i det gamle melkefjøset med ca. 170 storfe, og så har vi drivet med altså salg av høy og halm og frø rundt om i hele Norge, i stor skala. Men så ble vi lei av å bruke de aller fineste dagene om sommeren på å vende høy. Så da satte jeg grunn ned bein og sa at vi må prøve å lage driften vår mer på gården her. Da. Og da drev jeg også både med brøyting og gjødselkjøring på andre bønder av diverse. Og så var vi snakk med Nortura og lurte på om det var muligheter for å utvide litt da, med driften vår. Og det var det. Så da i 2017 så fant vi ut at vi skulle bygge et fjøs som vi er i nå. Så nå har vi en produksjon, i fjor leverte vi 830 storfe, året før 530, og så vi da i år så tipper vi kanskje at vi havner et sted mellom 800 og 900 en plass, kanskje opp imot nesten 1000 også. Og da skal det en del grovfôr til inn i dette fjøset her, ikke? Ja, det er det det skal. Vi er jo så heldige da, så har vi mye grønnsaker, så vi bruker jo det så mye som vi kan da, i hver eneste dag. Så på det meste så har det vært oppe i en 50 tonn poteter og gjerne 20-30 tonn med gulrøtter eller andre grønnsaker da, i uka, på maks. Men nå så er det mye tidlig potet, og det er jo ikke så mye annet enn vann, så nå har vi veldig mye grovfôr igjen fra i fjor, så nå kjører vi ikke så hardt på potetene. Og så bruker vi gulrot som, rett og slett som smak da, for å få de til å ete mer liksom. Nå akkurat per i dag, og så går det mot høsten, så er det litt blomkål og rosenkål, og det er det meste innenfor grønnsaker egentlig da, som vi kan, men vi har jo finnet ut de siste årene da, at bra grovfôr er det som er nøkkelen til mer penger inn i kassa da, for oss. Det er ikke bare å stappe inn alt det som er gratis eller det du får siden, men at du må lage noe som dyra vokser av. Ja, og derfor så har vi kommet inn på tanken, for tidligere så var det at vi brukte bare det fôret ikke vi kunne selge til til fôr til dyra da, det var jo mye dårlig, sent slått gras, og da må du enten gi mye kraftfôr, eller så må du ha dyra mye lenger, og nå har vi liksom kommet i en mer proffere gate, så nå er det liksom bare best mulig grovfôr hele veien, og så supplerer vi med grønnsaker etter hvert som årstidene sier til det da. Normalt så har vi ikke gulrøtter så lenge som vi har gjort nå, nå er vi jo i midt av juni, og vi har nok ut juni også, det er veldig sjelden vi har. Problemet er da også at det er jo røtter som er tatt opp i fjor høst, som begynner å bli litt dårlig på lagring nå, så at når det er varmt ute så renner det fort av dem, og vi får problemer med litt løs mage. Og da er det sånn at da kutter vi det heller ut. Men poteter har vi jevnt og trutt hele året, egentlig. Det er det som på en måte er hovedgrønnsaken vår, kan man si da. Ja. Men så bruker vi jo kraftfôr, og salt, og mineraler, og litt syre, og litt forskjellig, så vi supplerer med det for å få en total god mix da, for det er jo totalmixen som er det store her for oss. Å hente ut det meste potensialet i fôret til dyra, at det ikke blir matlei, og at de kan produsere mye kjøtt på lite innkjøpt kraftfôr da, det er det som er tankegangen her. For jo bedre grovfôr du har, jo mindre kraftfôr må du ha, men det er jo mange ting som spiller inn, der bruker du mer poteter, så må du ha mer halm på grunn av magen, og så i fjor høst så prøvde vi mais for første gang her på bruket. Da hadde 180 mål med mais, og det var jo veldig spennende, også for oss å prøve en annen produksjon da, enn å bare ha grovfôr og korn. Vi var veldig tilfreds, dyra var veldig tilfreds, syntes det smakte godt, ga en veldig syrlig smak, og de likte det veldig godt, så vi fôret her inne så går det på en 3-3,5 tonn om dagen. Og da kunne vi trappe ned på mengden halm også, for halmen er jo egentlig kun bare for å få struktur i magen. Den lager jo ingenting, egentlig. Halm, altså det er lite halm som skal til for å lage en god struktur, men det er også mye mer smakelig med mais da. Så når vi har kjøpt den Jaguaren da i fjor, så fulgte det med et maisbol, og da var det liksom satt at vi skulle ha mais også. Altså var vi veldig spent på hvordan det fungerer, for vi har jo mye stivstyr på te. Som vi også får i mais, så vi hadde rådgivere fra Norgesfôr som regnet på hva vi kunne bruke og ikke.
Og fikk en veldig god totalmix på det. Og det gjorde at de vokste veldig bra, og at vi har kan gått ned på mengden kraftfôr hver eneste dag per hue. Vi har jo ligget tidligere på litt over 3 kilo per hue. Nå har vi ligget på 2,6 og 2,5, og nå ligger på 2,3 kilo i snitt per hue. Da. Det høres ikke så mye ut det, men når du har 800 dyr så blir det mye penger allikevel. Og gangetabellen blir jo veldig stor når du ser det i det hele. Og det vil si da at på bunnlinja nå så har vi mye mer igjen enn vi hadde i fjor på et dårligere grovfôr. Vi har jo vært av oppfatning at det som på en måte er gratis, og det er det vi på en måte gjør penger på, men vi har hvertfall skjønt det etter mye fôrprøver, og etter hvert som vi har drivet nå i den store skalaen, da, at det viktigste man har, det er egentlig gråfôret i storfiskeproduksjon. Best mulig gråfôr, og så supplerer vi med det andre for å få en totalmix som er veldig god og smakelig for dyr, da. Det er greia. Forklar litt da rundt grovfordyrkinga di, eller grasdyrkinga di. Ja, nei, altså vi har jo vi har noen gamlinger, vi har noen nye også. Tidligere så har vi jo bare kjørt to slott her, for vi var jo oppe i en 11-1200 mål med høyinstallasje. Da kjørte vi til mot heiingene våre bare to slott her i år, og da holdt vi jo veldig mye lenger. Nå kjører vi de tre. Og da ser vi jo det at det faller mye mer ut, så vi må være mye flinkere på å fornye engene. Og så tilsetter vi jo andre sorter også, noen kløver og forskjellige ting da, for å få litt mer silo ut av det. Vi har jo hatt firkantball lenge egentlig, og har brukt bare det vi på en måte har ikke fått solgt. Og så nå har vi, kjøpte vi, når vi bygde fjøset, så kjøpte vi rundballpresse. For at det skulle være en mann som presset pakka, så skulle de samle alle sammen da. Og det gikk for så vidt fint det, men det er jo ikke så stor kapasitet på en presse egentlig, sånn antall areal da, mål, og hvis du får noe regn innimellom og sånt noe da, så vi det at det falt veldig på proteinet blant annet da, i grasset, og vi fikk dårligere fôr og måtte gi mer kraftfôr. Og det var da med det å snitte det for å lage best mulig gråfôr da, til dyra, kom inn i bildet for å rekke på kortest mulig tid da. Og hvis du rakk en 200-300 mål om dagen, og så kom det 3-4 dager med regn, og så da rakk du 200 mål til, og så kanskje kom det regn til, så da ville du få masse forskjellige fôrprøver og sånne ting. Nå lager vi nesten alt på, vi kunne lagt det på en dag, men vi har jo fjøs og sånt nå, og så for ikke stresse så legger vi alt på 2,5 dager. Og det fungerer utrolig greit, og da når vi tar fôrprøve da, så borrer vi bare gjennom hele plantsiloen, og så får vi et anslagsvis på det, og da har du liksom på hele siloen. I stedet for å ta en hel haug, for når du bruker, når vi hadde rundball og brukte en 12-14 baller om dagen, så en her på 200 baller, det er jo fort vekk. Og da blir det ofte masse fôrprøver, og når du har 800 dyr, så vil du ikke feilfôre mer enn nødvendig. Da. En måned kan gjøre veldig mye, da, for å si det sånn. Ja, så derfor så har vi valgt, og det har vi ikke sett oss tilbake på. Jeg har egentlig bare lurt på hvorfor vi ikke gjorde det før. Da. Men nå har vi bygd såpass mye, og det er jo mye kapital som har gått til dette. Så det har gått etter hvert saktene sikkert, men vi ser jo det at for å tjene mye penger, så må du bruke mye penger også. Det er enkelt og greit. Selv om det svir med kraftfôr mange ganger, så er det det som skal til for å få dyra ut når det er høyest pris. Vi har jo veldig mye billige fôrmidler, så jeg kan jo fôre mye billigere enn mange andre over tid, men det viktigste er jo det at du... Vi trenger ikke å ligge på topp ytelse, det trenger vi ikke her, for jeg er avhengig av å bli kvitt de kontrakter, så det fôret jeg skal ta imot på kontrakt, det må jeg bli kvitt allikevel. Så jeg er avhengig av å ha dyr hele året, selv om jeg kunne godt tenkt meg å ha enda færre nå på sommeren for å ha mer fri. Men vi kjører rundt og fyller inn både med NRF og andre raser som gjør at vi har dyr hele tiden. Da. Så vi har mye forskjellige raser. Når da slåtten er i gang, hva er det du sikter imot å høste da? Nei, altså, jeg har snakket litt med rådgiveren min. Da. Og vi er jo veldig gira på å få... og et veldig bra gråfôr, men så er det det at det kommer et punkt der med struktur og mengder også. Som gjør at vi har ikke slått så tidlig som kubamane, men vi har tilnærmet ganske så likt. Jeg er veldig spent hva fôrprøvet vil være i år. Nå var det veldig kald vår. I fjor hadde vi også kald vår, men vi hadde veldig varmt der litt av stund, som gjorde at det gikk veldig fort. Men da har vi jo spart veldig mye penger på fjorårets avling i forhold til forfjors avling, så vi sikter oss inn på å spare en del penger i måneden nå også.
Også er det at vi har blitt... vi er jo litt giret på... Tidligere så var vi giret på å ha veldig tørt fôr, for å ikke lagre på vann, men vi ser det at riktig tørrstoff gjør at dyra spiser mye mer, og vi får mye mer roligere dyr. Nå, annet slått i fjor som vi fôret på nå, det ble veldig tørr, det var veldig tørt den dagen. Så var vi litt store i kjeften og tenkte at vi skulle ta alt like fort som andre kan gjøre det, og så gikk vi på en liten flemme der, så det ble veldig tørt. Og når vi kjører i fullfôr nå da, så prøver vi å ligge mellom 30-35% tørrstoff, og da har vi tilsatt på det verste, så har vi tilsatt 5-6 tonn med vann om dagen. Og det er ikke noe ønsket situasjon i det hele tatt, både for stakken og uttak der, og for smakligheten for silo i noe god gammeldags silo, det er jo det de liker best egentlig, det ser vi helt tydelig. Så første slotten gikk jo gjennom som bare det, andre slotten var litt tyngre, så vi måtte tilsette mye vann, og, det, og på vinteren å tilsette vann, det liksom ikke noe ønsketenkning. Så nå prøver vi å ligge på, nå lå vi i snitt på ca. 2-3% tørrstoff nå, det er det vi vil gjerne ligge på i siloen. Så vi gleder oss til litt senere når vi skal åpne den, det tror jeg kan bli bra, også med det at tørre silo er vanskelig å klette ut også, det tar mye mer tid. Også er det at med varmgang og litt sånt nå, også smakelighet er det som er viktigst egentlig da, ser vi. For det har jo mye smakelighet, og dyra spiser mye, så er de rolig og ikke gidder å herje eller noe som helst. Det er de eter, og så går og legger seg, og der legger de seg til de skal ete litt til. De bruker ikke mye tid på å herje eller ja, kjede seg da, for de er så mettet at de ikke orker noe, og det er det som på en måte er litt av butikken nå. Poenget er at de ikke skal finne det, så de lager sånne groper for fôrbøte. Når de skal ta en bit, så skal de ta alt. Altså, de skal ha den, da. De skal ikke bare ha den, for eksempel, da. Eller en potetbit her, da. Det skal de ikke ha. Egentlig, da. Det er det som er målet. Minst mulig biter, så de tar... De får liksom ensartet fôr hele tiden, da. Med det forskjellige. I. Ingen sortering? Nei, null sortering er det som er egentlig meningen da. Så vi prøver, når vi har så bra kuttet grass, så er det problemet at vi har ikke så bra kuttet halm. Så da må vi kutte opp halmen og legge den i bingen, og så hive det opp i blanderen. For den ene blanderen jeg har, den minste, den er litt treg på kuttinga, sånn at det ikke blir stående for lenge, for da blir det varmgang. Så alt må være kuttet sånn tålig før jeg kommer opp i blanderen, så jeg egentlig skal bare blande det, og ikke kutte det. Det er poenget. For du får varmgang i blanderen, så får du i hvert fall varmgang på horvete, og det er dårlig økonomi. Fordi dette her, så er det jo kraftfôr og mineraler for ganske mange tusen kroner. Og det er ikke noe du vil skyve døra da etterpå. Det er jo noe de skal ha i bomma, alle sammen. Så bedre ensarta der, og bedre er det. Beskriv mekaniseringslinja når du er i gang med slått. Nei, altså, vi slår jo grass, og da har vi har siden 2002 så har vi hatt glass butterfly slåmaskin. Vi hadde en 3 meter glass tidligere, og så gikk den i mange, mange år, fra 90-tallet opp mot 2000-tallet, og så fikk vi jo bare mer og mer grass, og så det at dagene blir jo kortere, så vi skal rekke noe, og likevel kjøre over den samme arealet, så er det deilig å dra med seg noe mer. Så var faren min i Danmark og traff noen folk der, og da kom han over en brukt butterfly, og det var jo den gangen, det var jo ikke mange som hadde det i Norge her. Han har vært alltid ganske fremoverlent og tenkt nytt da, for å liksom øke kapasiteten da, hele tiden, og rekke over mer på mindre tid. Så han fikk en tak i det, og en traktor som hadde brent, som den hadde stått på, og så fikk vi den hjem, og så da hadde vi noen JCB-traktor som kjørte med en foran og to bak. Og så i 2008 så kjøpte vi en Fendt 930 med vendbar førerplass, og det var da vi liksom forstod hvor heftig kapasitet det kan være igjen. Så siden den gang så har vi kjørt med det butterfly da, i revdrive. Altså du sitter alle tre bak, så snur du hytta eller setet og alt sånt innvendig. Da har vi kjørt med frem til i fjor, og så var jeg uheldig og fikk kjørt stykker en slåmaskin, og da gjorde det sånn at vi måtte sette en foran og to bak, som vi ikke har kjørt med på mange år.
Og det synes vi fungerte helt fint de to første jordene, og så husket vi egentlig hvor dritt det var. For at vi har veldig store hjul på traktorene våre, og da når du svinger litt rand da, så gjør det veldig utslag med at du tråkker i åkeren, og det orker jeg ikke å se på, rett og slett. Og da brukte vi veldig mye tid på å hente igjen det da, i hjørner og sånt nå. Derfor så, når vi skulle velge en ny slåmaskin nå, så var liksom, tenkte vi at ja, men det går jo an å bruke den en foran og to bak. Men så ble vi i grunn enige med at vi får gjøre det sånn som vi alltid gjort, og kjøre litt repdrive. Da er vi veldig glad for det nå, egentlig, for det er en vanvittig kapasitet. Og du har veldig god oversikt også, egentlig da. Så jeg veldig fornøyd med det. Etter når vi har slått da, så slår vi, og da breistrer vi så mye som Martin kan. Og så lar vi det ligge til dagen etterpå, og så raker vi det sammen, og så kjører vi gjennom jagaren. Nå har vi vært heldige å ha hatt fint vær, så det er nesten, vi har ikke spredt noe som helst i fjor eller nå egentlig. Det kan jo være mulig det selvfølgelig, vi har mulighet for det også, men vi helst la det ligge sånn som det ligger, og så bare rake det sammen og kjøre det gjennom jagaren og rett i siloen med en gang. Og da kan vi kjøre på kunstgjødsel og møkk så fort som mulig og kan gjøre slåtten på 3-4 dager, så tar det en sånn på, og det brukte vi liksom, kunne bruke 14 dager på før, så hadde jo forferdelig med sanking av baller her, så ja, og det liksom, folk er veldig behjelpelige, men når de ringer og spør om du kan være med og samle baller, så bryter det gjerne fort, for det liksom noe trasige greier, da, i forhold til å sitte og kjøre henger ved siden, og du blåser av 70 mål på en time, liksom, så det er moro når det går unna, og du ser at, også hver dag, da, når du ser effekten av det du faktisk har brukt mye penger på, at dyra liker det godt, og hverdagen blir mye lettere både for ansatte og for meg selv, da. Så jeg er veldig, veldig fornøyd med det. Ja, for dette er jo et, i norsk målestokk, ganske stort gårdsbruk. Forklar litt bemanning av hvem som er involvert i drifta her. Vi har jo hatt mye tidligere flere ansatte, men når vi har trappet ned med diverse ting, så har vi kunnet luke ut noe at vi ikke har trengt noe flere, da. For det er jo at gårdsbruk er jo sesong. Vi har mange ganger i året, så er det veldig mye som skjer på få måneder, og så er det veldig mye døde vi kan være. Nå så har vi måttet strekke oss at vi har litt forskjellige andre ting. Vi kan grave litt og, for å fylle ut dagene ellers i året. Men vi er i det daglige sånn hele året, så er det bare, vi er fire stykker, men faren min er med sånn, han er med i drift da, han har ikke noe fast som han gjør nå, sånn i fjøset da. Nå etter vi har fått plantsiloen, så er det jo veldig mer effektivt å blande fôr for eksempel. Vi blander jo på det meste, så blander vi jo en 6, 7, 20 til 28 tonn om dagen. Og hvis Martin da, som er fast blandersjef her, når han begynner på mandags morgen 6:30, så kommer jeg i fjøset klokka 7 cirka, og da har vi kaffe 7:45. Fra 8 til 7:45 så har vi kaffe, og da er vi ferdig. Og da kan vi gjøre alt det andre vi har tenkt. De dagene som er mer flykting og dyr og sånne ting, så er klart da går det mye mer tid, men vi har effektivisert fjøset, eller drifta vår, såpass mye at det er aldri noe ork å gå i fjøset. Det går så fort at du er ferdig stort sett. Og da har vi tid til å bruke tida på den som man egentlig bør ha i forhold til å helsa til dyr, og ta ut dyr som ikke har det bra, eller ja, behandle dyr og sånne ting da, som er viktig. For det kan alle bønder når det er en sesong som de har masse grasspressing og sånn, så tenker de ja, akkurat den kan vi kanskje ta til kvelden eller sånne ting. Og vi ser jo det at det er ganske mye du skal gjøre utenom for å på en måte hente igjen det du taper i et fjøs da. Så det er veldig viktig at drifta her i fjøset, det er første pri uansett. Og så hvis det er noe her som gjør at vi ikke kan gjøre det andre, så er det andre som må vike. Fjøset går først uansett for å gjøre det. Etter hvert så har det blitt en del Klas-maskiner. Fortell litt om bakgrunnen for valget av dem. Nei, altså, faren min har kjørt Klas i mange år, egentlig. Jeg har vært veldig tilfreds med Klas, både på river og slåmaskiner. Og så har vi jo, ja, vi har vært veldig fornøyde med. God tilgang på de få delene vi trenger. Og så har det vært en veldig, veldig god forhandler i området her. Bergans Maskinsal, som støtter og ja, får den hjelpen den trenger, da, når den trenger det. De har de delene de trenger på lager til enhver tid, og de vanlige slittedelene, så hvis det er noe annet som ryker, så får de skaffa det veldig kjapt da. For det er jo det som er at når det er
Når det sesong da, det få dager som det må gjøres på. Da hjelper ikke at delene kommer neste uke. Da må det jo komme dagen etterpå. Og det, der de utrolig flinke. Og da, når du først har fått en partner som leverer deler og leverer utstyr som det man trenger, proft utstyr, så velger man det igjen og igjen, for å si det sånn. Det veldig enkelt, så derfor så har vi valgt Klas på grassutstyret, uten tvil. Vi har jo teleskopplasser fra Klas også, der gikk, vi har jo to JCB-er også fra tidligere. Så vi gikk jo en veldig runde når vi skulle velge Klas, eller en ny teleskopplasser. Så var vi tilfeldigvis i Østfold for å kikke på en JCB der hos Rosendal, og så kjørte vi innom CF-maskin, og der hadde de en stor Skorpion stående, en Klas Skorpion. Og så var vi så heldige og fikk kikke inn i, og da ble vi solgt alle sammen egentlig, fordi at måten du sitter i en Klas Skorpion er bare helt fantastisk. Så det var egentlig, og når vi har den forhandleren som vi har da i nærområdet, så var det liksom, ja, den var ikke den billigste, men den var uten tvil den beste for oss, og da valgte vi den med utstyret som vi kunne levere, både med halmblåser, som også berganseller. Så det var et veldig enkelt valg sånn sett til slutt da. Selv om konkurrentene hadde jo sine fordeler og ulemper de også, så trakk absolutt Klas lengste strå. Maskinen har vel gått, ja, når vi kommer til august nå, så har den vel gått 2000 timer hver, tenker jeg. Vi har fast sjåfør på den, som er strålende fornøyd. Så har vi de gamle JCB-ene fortsatt, som er gått mange timer, som vi skal sakte men sikkert kvitte oss med. For nå har den fungert såpass bra den klassen at vi ser at vi trenger kanskje ikke ha noe backup. Alle ballene vi presser i firkant, som vi laster på bil og leverer rundt over hele Norge, er jo alle stakkene våre er jo stablet med teleskopplasser, så vi er veldig avhengige av hver eneste dag når vi skal levere baller at maskinen fungerer. Og det er en veldig enkelt å ringe, og så er det 20 minutter unna, kan komme ganske kjapt hvis det er noe. Så det var veldig enkelt valg det sånn egentlig, når vi fikk prøvd denne klassen. Og så er den traktorregistrert også, det er veldig behagelig for oss som har litt forskjellige folk som er innom og kanskje ikke har annet enn traktlappen, så kan de kjøre den uansett, uten at det er noe farlig. Så nei, vi er veldig, veldig, veldig fornøyde med klassen, altså, uten tvil. På den snitteren dere kjøpte for så vidt brukt, så har dere ettermontert avlingsregistrering og tørrstoffmåler. Hva er bakgrunnen for det? Nei, det var fordi at vi har jo de dyra vi har, og så vet vi jo ikke alltid hva tilgangen er på dyra. Og så var det at vi laget tre plansfyller og fyllet de smekkfull, og så vet du jo ikke på en måte helt hva du egentlig har høstet da. Du vet ikke hvor mange tonn du har, anslagsvis, men det var mye forskjellige henger her tidligere, og da klarte vi ikke å finne ut av helt eksakt hvor mye det var. Nå så vet vi på avlingsregistratoren både tørrstoff og mengde. Og så kan vi også se per skifte om vi kanskje må fornye enga hvis det gir dårligere enn det vi hadde tenkt, eller altså antall tonn per dekar. Og på, kan du få faktisk kart som du kan se hvor på jordet er dårligast. Det er jo sikkert mye av det som vi ikke kommer til å bruke, men det viktigste for oss var tørrstoffet, for å få rekt tørrstoff, for det er vi litt avhengig av. For det er mange ganger litt vanskelig å få bedømt ordentlig, og så er det rett og slett hvor mye vi lager i hver stakk, da. Altså i hver planstille, så vi vet etter hver tid hvor mange tonn det er der, så kan vi regne oss ut for når de forskjellige hevene vil være tomme, da, i forhold til å planlegge. Så det var noe vi fikk montert nå her på førsesongen, som vi har vært veldig fornøyd med, rett og slett, ja, uten tvil. Du skulle satse på storforhold, har det vært en selvfølge i all tid, eller hvor kommer drivkraften din fra? Nei, jeg har jo alltid vært en maskinmann og er glad i maskiner og skruing og det som er. Jeg har hatt ku hele livet da, så når faren min drev med ku når jeg var liten, så var det jo å bli dratt ut hver eneste helg da, for å melke og være med i fjøset, og det ble i grunnen skikkelig dritleie av til slutt, helt ærlig. Så begynte jeg på landbruksskolen, og da tenkte jeg meg selv at når jeg kommer hjem nå, så skal jeg i hvert fall ikke drive med dyr. Her er det maskiner for alle penger, og leiekjør og alt, for det var liksom, det var livet. Men så blir den eldre da, og faren min sa det at når du blir eldre, Eivind, da kommer du til å skjønne det at det livet der er ikke noe å leve. Du må lage arbeidsplassen din hjemme på gården, med tanke med familie og alt dette der.
Ja, og der måtte jeg jo si at han traff ganske bra, for det ble fort lei av aldri være hjemme og sånne ting. Det er noe med å ha, gå ut døra og ha arbeidsplassen din, og ikke bare sende regning for å tjene opp penger, men at du faktisk gjør en innsats, og du ser du får en annen verdi da, enn bare penger, at du kan bygge noe stein på stein. Da. Det blir bare mer og mer viktig for meg etter hvert som jeg har blitt eldre, at jeg kan få til noe som jeg kan se hver dag at ting bærer frukter, da, for å si det sånn. For det moro å sende regninger, det ikke det, men det veldig god følelse for deg selv å satse på noe og se at det du faktisk gjør er bra. Da. Det finnes ikke noe bedre følelse enn det. Egentlig. Nå har det jo skjedd enormt mye her på gården de siste årene. Hvordan ser driften ut 5-10 år? Ja, jeg har sagt at nå blir ikke noe mer bygging. Nå har jeg sagt i 3 år, så har vi gjort litt annet hvert år, så jeg skal ikke si noe om det. Vi ser i hvert fall at mulighetene... Vi kommer ikke til å utvide noe mer med dyra, det gjør vi ikke. Det er vi på veldig fornuftig nivå nå, føler vi. Fordi kan vi levere mellom 700 og 900 dyr i året, så er det veldig bra. Målet nå er å prøve å forbedre hvert eneste slakt hele tiden, så vi kan hente ut noen kroner på hvert dyr, i stedet for å ha flere dyr. For det tror jeg ikke er noe voldsomt mye mer økonomi i. For du må liksom finne din begrensning, da. Vi har noe korn, og vi har noe mais, og det kommer nok til å være det samme som det har vært, tenker jeg, hele tiden, det. Men ja, jeg har jo sagt mange ganger å måtte bite meg det eplet der, men jeg tror nok det vil være ganske tilnærmet litt nå. Men at vi kanskje har fått kommet oss enda høyere skikte på bedre slakt, bedre kvalitet på fôret, bedre rutiner og sånne ting, da. For det er, ja, nå skal vi til i høsten og bygge et verksted, for det har vi ikke hatt her på gården på mange år, som er brukende til dagens materiell. Og det er den tingen som vi tenker på nå, er det neste med å være mer i rute når det kommer til våren og sommeren, at maskiner er gått over og alt sånt. Vi har mye maskiner, og de må være de dagene de skal gå, så må de gå. Vi kan ikke stå og tenke at filler ned lager eller det der skulle vært byttet, det holder litt til, for det er ikke mulig. Det har vi i hvert fall finnet ut at det er en suksess å bruke mye tid på vedlikehold, service, og at de kjører når de kjører, og så kan vi ta det som må tas når de skal stå, selv om det er ikke alltid vi treffer på det vi gjelder, men det har i hvert fall vist seg det at det bruker litt tid og energi på ting som vi vet burde vært gjort. Og da hadde vi ikke hatt noe verste, så på vinteren da, så har vi jo brøyta gjort det vi må, og så har det vært så stappet at vi har ikke hatt mulighet til å bytte de delene det har gjort. Så da har vi hatt et rotterest fra snøen går til før våronna, og etter våronna til førstelåten, og fra førstelåten til høsting av høyensilasje. Så da har vi måtte hatt fullsatt 2 måneder der bare i vedlikehold, og det er noe vi vil vekk fra, så vi kan få en jevnere flow hele vinteren. Da. Nå skal vi sette opp et verste nå, og så har vi en del innleder folk, og jeg har en mekaniker som har vært på Eiksenter i mange år, som er brandmann, som har litt fri innimellom, så han kommer og server en del traktorer og maskiner og utstyr. Og så har jeg noen andre også som jeg bruker litt innimellom, så vi har veldig gode folk, og det er liksom på en måte nøkkelen i det hele. At vi er et godt team, alle mann, uten tvil. Så det hjelper veldig. Når du har flinke folk, så er alt en lek, rett og slett. Det blir spennende å følge med på fortsettelsen. Lykke til! Takk.